finansiering, så vil jeg gå for disposisjonsfondet. Nei, ja, det er for næringsfondet, at den tar ifra næringsfondet. Det er på en måte mitt forslag, mitt og Høyre sitt forslag. Og jeg er jo litt der så tålmodig er at det går jo an å supplere næringsfondet senere. Så de forslagene som er fra administrasjonen her, det er jo veldig bra det som er både tiltak 1 og tiltak 2, og helt både nødvendig og riktig å jobbe på den måten. Men det er jo sånn at det så begge tiltakene vil jo ta tid å gjennomføre, for det skal jo jobbes og utredes og sånt. Og når jeg leste denne her saken her, så var det jo akkurat det at dette vil ta tid å få resultater ut av, så gjorde det at jeg skrev et notat om situasjonen for barn og unge. Så jeg mener er ganske bekymringsfull og nødvendig å gripe fatt i. Og nå prøvde jeg å sende det notatet til alle i utvalget i går. Men hvem som fikk det og ikke, det vet jeg. Jeg fikk en del feilmeldinger og sånt. Og jeg skrev vel det at jeg vil be om at dette blir lagt ved saken til, eller oversendes til formannskapets behandling. At det følger med der, fordi at det er jo, du kan jo på en måte si at, jeg viser jo til det at denne koronakrisen, den er jo både en, slår jo veldig hardt inn på næringslivet, men det er jo også et samfunnsperspektiv i dette her. Og det at for de som har fremtiden for seg, aller mest, barn og unge, det er ikke enkelt for de nå. Og jeg tenker jo litt med skrekk frem til sommeren, at der det ikke skal være aktiviteter, og det ikke skal være sommerjobber, og det ikke skal være fremtidsutsikter for de. Det er ikke godt å tenke på. Sånn at i Høyres gruppe så har vi jo jobbet med dette notatet nå en stund. Og det er jo en... Det er egentlig en oppramsing av veldig mange ting og veldig mange forslag og innspill og stikkord og alt sånt. Og meningen, altså min mening eller vår mening er jo at dette er noe som en kan ta tak i og jobbe videre med de tiltakene som er mulig å jobbe videre med. Og vi har jo også involvert Industriutvikling i Vest og næringslaget i det arbeidet der. Sånn at jeg håper jo at dere kan være med på at vi sender det over til formannskapets, altså til deres behandling. Det er jo for de har jo for så vidt allerede fått det. Men så gjorde Stian meg oppmerksom på at jeg hadde skrevet i mailen det at det var formannskapet som skulle følge det opp. Men jeg tenker jo at vi kan jo følge opp her i dette utvalget også. Noe av det, spesielt det som er knyttet til samarbeid med næringslivet. Da. Så du får da tenke to replikker hvis jeg leser denne her korrekt. Det er det Olav Steinar navnet først, og så meg. Ja. Vær så god, Olav Steinar. Ja, det var... Jeg er samt i det nye punkt 4. Når det gjelder finansiering, så er jeg enig med leieren i at det bør gå av disposisjonsfondet. Nå kan nok sikkert næringsfondet supplere senere, men det er viktig i situasjonen nå å ha litt midler å disponere i næringsfondet, og som kanskje og disponeres relativt snart. Men nå, i denne perioden, bedriftene har virkelig kan ha sjansen til å utvikle seg og jobbe med nye prosjekter og nye
nye ting som vi kan ta opp. Jeg støtter at denne her finansieringen blir av denne fonden. Jeg tegner meg selv til en replikk. Jeg har jo lest dette notatet som Mabel og Høyre har levert og jobbet med, og jeg synes det er veldig mye bra i det notatet, og veldig mange viktige ting å følge opp. Det som jeg ser når jeg ser på det, er at jeg føler kanskje at det er enda bredere enn det som sak 22 legger opp til, som egentlig er to punkter som ble vedtatt i formannskapet fra tidligere. Så det jeg lurer på er om det er i orden for utvalget at vi tar dette opp igjen under melding og orienteringer, sånn som jeg var inne på, at vi kan lage en liste som vi kan be om å få tilbake til neste møte. Da kan vi få noen vurderinger av de konkrete punktene, og hvordan vi eventuelt kan følge dem opp og jobbe med det. For meg virker det som en veldig naturlig måte å følge opp det notatet på, i stedet for å plugge det inn på en sak som egentlig har en litt annen ytterramme. Så det er i hvert fall et sånn konkret forslag for meg. Jeg har ingenting imot at det sendes videre, men jeg synes det er veldig naturlig at det følge i dette utvalget til neste møte, sånn at vi kan håndtere det med næringsperspektiver. Ønsker du svare replikk, Mabel? Du må ta på mikrofonen. Jeg har bare svart der at jeg er enig. Altså, jeg har sendt en sånn melding. Du har Tormod bedt om innlegg, men før du får ordet så vil jeg bare gjøre oppmerksom på at møtet blir tatt opp. Dette er jo egentlig offentlige møter, så folk skulle jo i en normal situasjon kunne vært til stede i salen hvis de ønsker det. Det blir jo offentlig annonsert, siden det nå ikke er mulig. Og systemet vårt bare gjør det mulig å streame ett møte om gangen, så vant Arealplan og Miljø den konkurransen, så de blir streamet offentlig akkurat nå, og vi blir kjørt i opptak eller reprise, som det heter, litt senere. Så jeg håper at folk er bare oppmerksom på det. Derfor kan det også være greit, selv om en skriver i chatten, at en kan også si ting muntlig når en har ytringer rundt det. Vær så god, Tormod, innlegg. Takk for det. Jeg var så vidt inne på det i sted noe da. Vi har diskutert det litt i Arbeiderparti-gruppen, og når det gjelder den med finansieringen, så er vi nok der på at vi finansierer med næringsfondene, og så kan jeg da eventuelt supplere senere. Når det gjelder det, nummer to der med utdannsvis fire, så er vi er jo litt sånn, vi er litt enige og litt uenige på seg, men det at det er jo en mulighetsstudie vi setter i gang her, og da vil jo den vise hva konkrete tiltak som skal settes i verk, og både næringsutvikling og drift og formannskap og sånn, vil jo ha viktige oppgaver. Og det fordelingen der vil jo bli klart når mulighetsstudiet er ferdig. Så det med at det bare næringsutvikling skal holdes, eller ha særlig ansvar, det er vi litt uenige med, og da hadde vi et litt annet forslag på den setningen, det er at kommunestyret ber om at både utvalg for næringsutvikling og drift og formannskapet har vært holdt orientert om tiltak og framdrift i denne saken første gang i juni. Takk for det. Og jeg tegner meg til replikk. Hensikten med dette avsnittet er jo selvsagt ikke at det er bare utvalget som skal holdes orientert, og det står vel for så vidt heller ikke. Men hensikten var rett og slett at noen må ha helhetsblikket på næringslivet og næringslivets situasjon. I mitt hode er det veldig naturlig at det blir gjort i dette utvalget her, og så er det veldig mange prosesser i dette som slett ikke er vårt ansvar. For eksempel ting som ligger under arealplan og miljø, eller ting som ligger under formannskap, eller kommunestyre og så videre. Så dette forandrer jo egentlig sånn sett ingenting av det. For meg var det bare en naturlig oppfølging av den politiske styringsstrukturen vår egentlig, der dette ansvaret blir lagt til næringsutvalget, og så var det bare egentlig da å peke på det også i denne saksgangen, fordi saksgangen her går formannskapet, næringsutvalget, formannskapet, kommunestyret, og det er en litt uvanlig saksgang for næringssaker å gå, så det var egentlig bare for å henvise til den politiske styringsstrukturen sånn sett. Så jeg opplever ikke at disse to forslagene er i konflikt med hverandre, og jeg opplever vel at selv om dette avsnittet ikke kommer med i vedtaket, så kan vi likevel gjøre det i lys av den politiske styringsstrukturen. Så det var vel egentlig bare et ønske om en slags tydeliggjøring eller klargjøring i det da. Men det tar vi selvsagt opp til votering. Hvis du har et alternativt forslag, Thomas, så er det fint om du legger det inn i portalen.
sånn at vi kan samle det til slutt. Jeg skal legge det inn jeg, som endring på den setningen. Er det da andre som har bedt om ordet i denne saken? Da ber jeg om ordet. Og det handler om et annet punkt som vi nå er kommet til i forhold til finansieringen. Nå er det jo slik at i den politiske styringsstrukturen vår så står det at utvalg for næringsutvikling og drift tildeler midler fra næringsfondet. Sånn som rådmannen har lagt frem saken her nå, så ser det ut som at kommunestyret skal tildele midler fra næringsfondet. Det gjør meg litt usikker på hvordan denne prosessen blir gjort riktigast mulig. Selvsagt kan vel kommunestyret gå inn og overstyre alle andre prosesser til 20. og sist, men samtidig så tenker jeg at når vi sitter og tildeler andre midler fra næringsfondet og har den vinkelen på det, så er det vel kanskje naturlig at midlene også til et eventuelt kunnskapsgrunnlag blir tildelt fra dette utvalget. Så jeg har derfor også lagt inn et alternativt forslag, et framlegg nummer 2 som ligger i portalen, der dette tilleggsavsnittet på slutten er det samme, men der utvalget vedtar, og dette er da et sekundært framlegg fra min side, slik at dersom det første ikke får flertall, så vil jeg fremme dette forslaget. Så de står på en måte i motsetning til hverandre. Og der er det da et avsnitt som sier at utvalget vedtar at 750 000 til utarbeiding av felles kunnskapsgrunnlag for hvordan næringslivet og Alver kommune skal jobbe med strategisk utvikling av næringslivet fremover blir dekket av næringsfondet under føresetnad av at Vestland fylkeskommune og lokalt næringsliv bidrar med finansiering til mulighetsstudien, og at kommunestyret ellers følger opp tiltakene i vedtaket slik det er lagt frem i saken. Utvalget vurderer dette føremålet til å være dekket inn under fondsvedtektene sitt føremål og målsetting. Altså egentlig det samme som rådmannen sitt framlegg, bare at vi i dette utvalget tildeler midlene i stedet for at kommunestyret tildeler midlene. Det er egentlig forskjell. Det var rett og slett bare et ønske om å følge den politiske styringsstrukturen, hvis jeg har oppfattet den riktig. Jeg vet ikke om noen i administrasjonen eller noen andre har noe ønske om å kommentere det, så er det selvsagt åpent for det. Ser jeg ingen som ber om ordet til? Er det da andre? Ja, unnskyld. Ja. Nei, jeg støtter veldig det du sier. Altså. Det er jo helt riktig at det er jo, vi har jo fått delegert dette her næringsfondet, og det er vi som gjør vedtak om det. Sånn at jeg støtter helt det som du sier. Jeg synes det er veldig sånn prinsipielt og veldig greit det som du sier. Takk. Andre som har noen innspill til det? Hogne har en replikk. Hogne har en replikk. Og Tormod, da er det Hogne først. Vær så god. Ja, det er nok riktig, så du sier, at utvalget har jo delegert myndighet til, til å gi støtte til næringsfondet. Så lenge det er næringsfondet, så er det utvalget her som kan vedta det. Tormod, replikk. Ja, det, nei, det jeg er enig med da, at selve vedtak om delegeringen, eller det er selve vedtak om bruk av næringsfondet, går ved oss. Men den setningen som er nederst der, vil jeg da erstatte med den som jeg har ført inn i portalen, da, med kommunestyret ber om. Da skal vi legge opp til en voteringsorden som tar høyde for det. Er det andre som ønsker ordet i denne saken? Hvis ikke, så skal vi prøve å stable på beina en voteringsprosess. Jeg ser ingen. Da har vi inne i portalen nå, hvis jeg har fått dette oppdatert, 3 framlegg til vedtak i tillegg til administrasjonen sitt forslag. Og vi skal se hvordan vi skal gjøre dette. Jeg foreslår at det forslaget fra Tormod Skurtveit kan vi ta opp til slutt, fordi at uavhengig av de andre, så kan det da endre på det avsnittet eller legge det til. Er det i orden at det kan vi ta til slutt, at vi tar hovedvedtaket først? Jeg ser på deg nå, Tormod, du kan nikke eller... Ja, så lenge en endrer det, for i noen av vedtakene før så ligger jo en setning som denne skal erstatte inne da.
Ja, det er riktig. Så lenge det gjør det, så lenge det muligheten er der, så gjør det fint. Jeg ser jeg har skrevet feil der det står fremdrift inderen denne saken. Det er ikke noe inderen, det skal være i denne saken. Den er grei. Ja, skal vi se. Da har vi administrasjonen sitt fremlegg til vedtak. Og så har vi da mitt første fremlegg til vedtak, og jeg oppfatter det slik at de er på en måte står litt imot en annen, at vi kan velge en av de to, vi kan ikke velge begge de to. Så jeg ønsker at vi setter de opp mot hverandre først, og så, dersom det første fremlegget da, nei, la oss ta ett og ett fremlegg, unnskyld, vi har tre fremlegg her som egentlig står i, alene i sin helhet, og så tar vi opp den endringen fra Tormod Skurtveit til slutt. Sånn at når vi da står igjen med det, hvis administrasjonen sitt fremlegg blir vedtatt, så vil det fremlegget fra Tormod bli et tilleggsavsnitt, mens hvis en av de to fremleggene fra meg blir vedtatt, så vil det bli en endring av det siste avsnittet. Er det klart og tydelig forstått som prosess? Da er det relativt lange fremlegg her, men vi skal gjerne lese de opp likevel. Vi begynner med å lese opp administrasjonen sitt fremlegg til vedtak, eller rådmannen sitt fremlegg til vedtak. Kommunestyret ber om at det blir utarbeidet felles kunnskapsgrunnlag, parentes mulighetsstudie, for hvordan næringslivet og Alver kommune skal jobbe med strategisk utvikling av næringslivet fremover. Finansieringen på 750 000 kroner skal dekkes fra næringsfondet under føresetnad av at Vestland fylkeskommune og lokalt næringsliv bidrar med finansiering til mulighetsstudien, slik det lagt frem i saken. Kommunestyret ber rådmannen vurdere om det et investeringsprosjekt som kan fremskundes i samband med første tertialrapport. I tillegg skal rådmannen vurdere fremdrift på investeringsprosjekt i samband med økonomiplan 2021-2024. Det var altså rådmannen sitt fremlegg som da ligger i bordet. Fremlegg 1 fra meg er likt som administrasjonen sitt med følgende endringer og tillegg. Utvalg for næringsutvikling og drift takker formannskapet for å ta tak i næringslivet i sin situasjon i koronakrisen og gjev sin tilslutning til de hovedpunkter som ligger føre for administrasjonen. Videre vil utvalget sette frem følgende to endrings- og tilleggsframlegg til vedtak for kommunestyret. Punkt 1. I andre avsnitt, altså fra rådmannen sitt vedtak, blir næringsfondet endret til diskusjonsfondet. Punkt 2. Nytt avsnitt 4. Kommunestyret ber om at utvalget for næringsutvikling og drift tar et særlig ansvar for å følge opp situasjonen og tiltak for næringslivet i et helskapelig perspektiv i lys av koronakrisen fremover, og at utvalget vært halvet orientert også om tiltak og fremdrift i denne saken. Det var fremlegg 1 fra meg. Fremlegg 2 fra meg leser jeg da i sin helhet, og det tilsvarer rådmannen sitt fremlegg med noen endringer og tillegg. Utvalg for næringsutvikling og drift takker formannskapet for å ta tak i næringslivet sin situasjon i koronakrisen og gir sin tilsluttnad til de hovedpunkter som ligger føre fra administrasjonen. Utvalget vedtar at 750 000 til utarbeiding av et felles kunnskapsgrunnlag, parentes mulighetsstudie, for hvordan næringslivet og Alver kommune skal jobbe med strategisk utvikling av næringslivet fremover, blir dekket av næringsfondet under føresetnad av at Vestland fylkeskommune og lokalt næringsliv bidrar med finansiering til mulighetsstudien, og at kommunestyret ellers følger opp tiltakene i vedtaket, slik det er lagt frem i saken. Utvalget vurderer dette formålet til å være dekt under fondsvedtektene sitt føremål og målsetting. Videre vil utvalget sette frem følgende fremlegg til vedtak for kommunestyret. Kommunestyret ber om at det blir utarbeidet felles kunnskapsgrunnlag, parentes mulighetsstudie, for hvordan næringslivet og Alver kommune skal jobbe med strategisk utvikling av næringslivet fremover. Ja, og så er det jo egentlig det samme avsnittet som over da. Og så er det da det siste tilleggspunktet som er det samme som i det foregående, nemlig kommunestyret ber om at utvalg for næringsutvikling og drift tar et særlig ansvar for å følge opp situasjonen og tiltak for næringslivet i et helskapelig perspektiv i lys av koronakrisen fremover, og at utvalget blir halvlig orientert også om tiltak og fremdrift i denne saken. Så den eneste forskjellen er jo egentlig at da er det utvalget som vedtar at næringsfondet skal dekke disse midlene. Så er det fremlegg fra Tormod Skurtveit. Nytt avsnitt 4, altså enten i tillegg til administrasjonens sitt forslag eller til erstatning for avsnitt 4 i fremleggene fra meg. Og det vil da høre slik ut. Kommunestyret ber om at både utvalg for næringsutvikling og drift og formannskapet blir holdt orientert om tiltak og fremdrift i denne saken første gang i juni.
Er det noen som har kommentarer til dette? Ja. Vær så god, Tormod. Nei, det er litt med voteringen, for at jeg kan jo være tilbøyelig til å være framlegg to fra deg, ikke sant? Men da er jo den siste setningen problemet, så jeg kan ikke stemme for den hvis den setningen er der, sant? Ok, men det, forsøket mitt nå var å legge det opp slik at du kan stemme for det framlegget, men så at vi kan endre det etterpå. Ja, eller så må du bare ta de siste avsnittene, eller de to setningene der må settes opp mot hverandre til slutt, da. Ja, det kan vi. Det kan vi godt gjøre. Vi kan godt ta hele avsnitt 4 ut og ha det som et siste punkt, om det skal legges til sånn eller sånn. Det kan vi gjøre. Vi kan ta opp alle forslagene uten avsnitt 4, hvis det blir enklere å følge med i stemmingen. Ja, for ellers så stemmer jeg for noe imot for å kanskje kunne endre dette på. Det blir litt... Ok, ja, jeg ser det. Er det i orden for utvalget at vi gjør det slik da? At da blir det rett og slett... vi prøver å holde tunga beint i munnen her, men da er det altså det avsnitt 4, det som enten er kommunestyret ber om at utvalg for næringsutvikling og drift tar et særlig ansvar for å følge opp situasjonen, og så videre, eller at det er, som fra Tormod Skurtreit her, kommunestyret ber om at både utvalg for næringsutvikling og drift og formannskapet vært holde orientert. At det kommer som et siste votering der vi enten legger til det ene eller andre, eller ingenting. Kan vi gjøre det slik i stedet for? Da gjør vi det. Og da tar vi altså opp først administrasjonen sitt forslag, så det første forslaget fra meg, og da hvis det faller, så ønsker jeg altså det at vi skal stemme over forslag nummer 2 fra meg. Så da er det 3 helhetlige forslag først, og så er det da det siste avsnittet at vi tar det i en egen runde på slutten. Så da tar vi en runde i utvalget på rådmannen sitt forslag først. De som støtter dette forslaget, de gjør det med å si ja når en blir ropt opp ved navn, og de som er imot det forslaget, sier nei. Og da kan jeg begynne med min avstemning, og jeg er imot dette forslaget, så jeg sier nei. Så Mabel Johansen. Ja, jeg sier nei. Jeg følger deg. Yngve Vallake. Nei. Olav Steinar Namtvedt? Nei. Tormod Skurtreit? Nei. Tommy Øvretveit? Stemmer nei. Maja Riise? Nei. Da har det fått 0 stemmer og falt. Stian, kan jeg spørre deg? Altså, jeg vil jo at dette skal dekkes av næringsfondet. Ja. Da kommer det i mitt framlegg nummer 2. Ja, ok. Greit. Ja. Da er det framlegg nummer 1 fra meg, og da snakker vi ikke om det siste avsnittet, men det er altså da, realiteten er at da skal det dekkes fra disposisjonsfondet i stedet for næringsfondet. Så det er i realiteten endringen eller forskjellen på disse to framleggene vi nå står igjen med. Så mitt framlegg nummer 1, altså at det skal dekkes av disposisjonsfondet. Jeg stemmer ja til det. Mabel Johansen. Nei. Yngve Vallake? Nei. Olav Steinar Namtvedt? Ja. Tormod Skurtreit? Nei. Tommy Øvretveit? Jeg stemmer nei. Maja Riise? Nei. Da hadde jeg fått 2 stemmer og falt. Så går vi til mitt framlegg nummer 2, altså at det skal dekkes fra næringsfondet, men at det er utvalget her som avgjør det. Jeg stemmer ja. Mabel Johansen? Ja. Yngve Vallake? Ja. Olav Steinar Namtvedt? Ja. Tormod Skurtreit? Ja. Tommy Øvretveit? Stemmer ja. Maja Riise? Ja. Da er det enstemmig vedtatt. Så går vi til det siste avsnittet. Da har vi 2 forslag, og de kan vi sette opp mot hverandre.
Hvis det ikke er slik at noen i utvalget nå ønsker å ikke ha et avsnitt der, er det noen som ønsker det? Kan man gi uttrykk for det nå i så fall? Hvis det er noen som ikke ønsker det siste avsnittet inn? Enten i chatten eller med lyd. Det er ikke sett. Da oppfatter jeg det slik at alle ønsker å ha et avsnitt, et tilleggsavsnitt, enten det er formulert slik som jeg har foreslått det, eller slik som Tormod har foreslått det. Og da kan vi sette de to opp mot hverandre. Og da foreslår jeg at når vi nå tar runden, så sier vi rett og slett om vi vil støtte Stian sitt forslag eller Tormod sitt forslag. Er det en akseptabel framgangsmåte? Men du, kan du si... Kan du gjenta ditt forslag? Ja, skal gjenta det. Mitt forslag er da følgende. Kommunestyret ber om at utvalg for næringsutvikling og drift tar et særlig ansvar for å følge opp situasjonen og tiltak for næringslivet i et helskapelig perspektiv i lys av koronakrisen fremover, og at utvalget vil holde orientert også om tiltak og framdrift i denne saken. Framlegg fra Tormod Skurteit. Kommunestyret ber om at både utvalg for næringsutvikling og drift og formannskapet vært halde orientert om tiltak og framdrift i denne saken første gang i juni. Da går vi til avstemning. Og jeg stemmer da for Stian sitt forslag. Mabel Johansen. For Stian sitt forslag. Yngve Vallake. Jeg slutter Tormod sitt forslag. Olav Steinar Namtet. Ja. Tormod Skurteit. Nei, støtte mitt Tormod sitt forslag. Tommy Øvreteit. Jeg støtter Tormod sitt forslag. Maja Riise. Jeg støtter Tormod sitt forslag. Da er Tormod sitt forslag vedtatt med 4-3 stemmer, hvis jeg har talt riktig. Og da har vi et helhetlig vedtak som går ut på at vi nå har bevilget 750 000 fra næringsfondet til kunnskapsgrunnlag, og at vi ellers sender dette videre til formannskapet og kommunestyret med de endringer og tillegg som nå er gjort, uten at vi skal lese alt om igjen her og nå. Jeg takker utvalget for god disiplin, en litt krevende prosess når vi også sitter på forskjellige plasser her. Veldig bra. Da går vi videre til sak 23, som er en orienteringssak om Mongstad Industrial Park, Greenspot Mongstad. Og da gir jeg vel egentlig ordet til deg, Tanja. Ja, takk for det. Vi har jo orientert om dette Mongstad-prosjektet, Greenspot Mongstad, i utvalget tidligere. Vi har nå en veldig god fremdrift og fart og fått opp et veldig godt, jeg vil si, privat og offentlig samarbeid nå på Mongstad. Vi har jo nå klart oss å samle de toneavgivende aktørene på Mongstad til å nå å jobbe i fellesskap sammen med Alver kommune. Et nytt strategigrunnlag for hvordan vi nå skal utvikle Mongstad-samfunnet videre fremover. Fokusområdet er på hvordan vi kan øke industrimiksen på Mongstad, det vil si å diversifisere oss på en måte å være en sterk olje- og gassklynge med aktiviteten, til å se på hvordan vi nå kan skape ny industriell aktivitet, nye arbeidsplasser, basert på den kompetansen, teknologien og ikke minst de toneangivende industriaktørene vi har gående på Mongstad. Det arbeidet gjør vi i fellesskap både med Industriutvikling Vest og Nordhordland Næringslag, og det er Nordhordland Næringslag som er prosjektleder for Greenspot Mongstad-initiativet. Næringsfondet i Lindås bevilget her i 2019 100 000 til oppstart av prosjektet. Det var igjen med å bidra til at vi fikk utløst 1,5 millioner for fylkeskommunen, som vi nå bruker på i forhold til dette utviklingen av prosjektet. Med i prosjektet, vi har hatt ute nå et anbudsdokument for å få ekstern hjelp til å i fellesskap med det private næringslivet å lage en felles strategi for Mongstad.
vi hadde et konkurransegrunnlag ute i markedet, og den som måtte vant dette anbudet her, det var EY. De har nå koblet seg på Teams-møtet her, så det jeg har bedt EY å gjøre, det er å gi utvalget nå en status på hvor de nå står i arbeidet på denne forretnings- eller mulighetsanalysen for en felles og ny strategi for Bongstad. Dette vil være en sånn midtveisevaluering, men det vi ser er det at vi har en del ting som vi må fokusere på i fellesskap fremover. I prosessen nå så ser vi at det er en del arbeid som må gjøres, ikke bare utvalget, men av andre, hele kommunen, som går på dette her med kritisk infrastruktur. Utvalget har jo tidligere satt fokus på dette med kraft, med kraftanalysen. Og basert på det vedtaket for utvalget, så gikk jo det videre til formannskapet, og det er også fattet et eget vedtak i fylket i forhold til hvor kritisk viktig det er at regionen og Mongstad nå får løst sine kraftbehov. Men vi ser også, skal vi klare å omsette på nye markedsmuligheter på Mongstad, så er kraft en kritisk faktor, men også annen type infrastruktur, særlig på dette med ferskvannsressursene våre. Dette med digital infrastruktur er også viktige aspekter. Skal vi klare å gjøre Mongstad til å være en attraktiv lokasjon for ny type industriutvikling? Så vil jeg bare si for å gi ordet til EY at Stortinget har nå blitt enige om å fremskynde investeringene på dette med karbonfangst. De har gitt en klar signal i forhold til dette her med flytende havvind. Og de har også satt opp at de skal øke bevilgningene til grønn næringsutvikling. Alle disse nye mulighetene er Mongstad godt posisjonert til å kapitalisere på. Og det er akkurat det vi håper nå med denne strategien, at vi nå skal klare å se hvor vi kan posisjonere Mongstad, slik at disse investeringene gjort for staten kan bidra til å skape nye arbeidsplasser i Mongstad-samfunnet vårt. Så da ønsker jeg egentlig å gi ordet videre til Vegard og Maria, og jeg håper Vegard og Maria kan introdusere dere. Ja, takk skal du ha, Tanja. Nå har jeg ikke fått på videoen i dag, så det var jo, skal vi se om jeg får det på det. Det er jo, jeg blir jo helt nervøs siden dere tar opp. Hei alle sammen, Vegard Sjursen heter jeg, jobber i EY med strategi og forretningsutvikling, og er da prosjektleder fra EY sin side inn mot Greenspot-oppdraget som Tanja introduserte nå. Så har vi med oss også oppdragsansvarlig partner Maria. Vil du si hei, Maria? Hei, veldig kjekt å få muligheten til å jobbe med dette prosjektet og presentere resultatene for dere. Maria Helsengren her. Yes, vil bare avklare før vi setter i gang, hvor lang tid setter vi av til vår gjennomgang nå? Jeg tenker at nå kan dere presentere litt sånn, vi har ikke en veldig omfattende saksliste i dag, så jeg skal heller gi uttrykk for hvis det blir knapp tid. Men ja, det som jeg tror vi vil avgrense, det er hvor lenge vi klarer å holde oppmerksomheten når vi sitter spredt rundt på video. Ja, men vi har estimert sånn cirka 20 minutter gjennomgang i dag, og så tar vi med hovedfokus på det som kanskje publikum er interessert i dag. Det er egentlig på infrastrukturdimensjonen, men også litt på forretningsmulighetene da. Det ser veldig bra ut. Får jeg til å da dele en presentasjon med alle dere nå? Da prøver vi på det. Og så får dere bare rope ut når vi ser. Der kommer det. Vi ser. Kjempebra. Så tror jeg skal prøve å ta den opp på full skjerm i tillegg. Så ser vi om alt henger med. Er det fortsatt full skjerm? Ja. Ok, veldig flott. Men tusen takk for at vi får lov å komme inn og fortelle. Vi er cirka halvveis i prosjektet, litt over halvveis. Vi har jobbet med dette i en 7 ukers periode nå. Og vi er kjempefornøyde med samarbeidet med administrasjonen som Tanja er en del av.
og også den brede forankringen vi har fått med interimstyret bestående av, av både offentlige og private aktører, med folk som, som virkelig har vært ute en vinternatt før, og som er klar for omstilling av, av Mongstad Industripark. Så jeg skal gå litt gjennom, altså selve målet med dette prosjektet, det er å utvikle en felles strategi for bærekraftig forretningsutvikling. Og i det så ligger det også at en transformasjon, en endring i å få flere ben å spille på, en mer diversifisert industripark. Den horisonten som vi ser på, det er egentlig hva kan vi begynne å plukke av, hva frukter kan vi begynne å lavthengende frukter er det nå som er mulig å plukke ned for å starte denne transformasjonen. Så da har vi satt en horisont på 3 til 5 år. Men en del av disse store reindustrialiseringene... Det var veldig interessant og nyttig. Synes jeg selv i alle fall, og det er sikkert på at utvalget er enig i, for dette er jo, vi er jo i en spesielt heldig situasjon på mange måter som har et sånt industriområde som Mongstad i kommunen vår, og samtidig så krever det jo mye av oss da. Og veldig glad for at det nå skjer ting der ute i lyset av dette prosjektet og andre prosesser som pågår der ute, og vi må jo ta vårt ansvar som kommune i forhold til å spesielt følge opp dette med kritisk infrastruktur. Sånn som vi ser det. Ja. I alle fall. Så hjertelig takk skal dere ha. Er det noen som har spørsmål, innspill, presentasjonen, eller ellers åpner vi jo også for generelt ordet i saken. Ungene har spørsmål. Vær så god. Takk for det. Takk for en veldig god presentasjon. Veldig interessant at den har gjort et så grundig arbeid. Men jeg har litt, bare litt spørsmål i forhold til selve prosessen. Ja. Nå holder dere på med en rapport, sant? Som skal, som er, det er en underveismelding, dette på en måte hva en har funnet så langt. En løypemelding. Sant? Sånn at dette vil jo bli en sluttrapport som igjen vi kan ta tilbake igjen til politisk utvalg, sant? Sånn at den kan legge det fram. Og sånn som jeg forstår det nå, så anbefalingen i forhold til å opprette en gruppe eller en arbeidsgruppe, det handler om at i prosjektet, sant? At det er i prosjektet så blir det opprettet en arbeidsgruppe som jobber med infrastruktur, og at der er det personer fra kommunen som deltar. Er det riktig? Jeg tror kanskje, Tanja, kan du svare på den? Ja, jeg kan si litt om det. Det er helt rett, Hogne. For å kunne omsette på disse markedsmulighetene, så ser vi det at vi må nødt til å sette fokus på disse kritiske infrastrukturer. Og selv om kommunen er en nøkkelaktør, så er vi også avhengig av et tett samarbeid og et samspill blant annet med Equinor og de andre næringsaktørene på Mongstad. Så vi hadde et interimstyremøte i prosjektet her på tirsdag, som var i går, hvor det ble gjort et vedtak å sette ned en arbeidsgruppe for å jobbe med disse infrastrukturutfordringene. Noe kan vi ta tak i kanskje litt mer, noe er kanskje i et mer kortsiktig perspektiv, og andre er i et litt mer langsiktig perspektiv, noe mer komplekst. Så konklusjonen er at dette er ikke noe quick fix, så vi måtte løse ikke infrastrukturutfordringen på Mongstad i neste kvartal, men at det er viktig at vi får satt et fokus og kontinuitet på det. Men igjen, at det er ikke kommunen alene som klarer å løse dette her, men det er i det samspillet og det samarbeidet med næringsdrivende rundt det. Så prosjektet jobber nå med et forslag til et mandat, en organisering og ressurspersoner til en sånn arbeidsgruppe. Så jeg holder en kommentar. Ja, vær så god, Anna. Nei, men takk for det. Nei, for jeg bare tenker litt i forhold til oppfølgingen her, sant? At foreløpig så er det et arbeid på gang, og her en har allerede sett noen utfordringer i forhold til infrastruktur, og en nå sette ned en gruppe i prosjektet som jobber videre med det, og så vil jo dette være noe som også kommunen må ta stilling til underveis. Men
Men jeg tenker at når den sluttrapporten er ferdig, så håper jeg jo at det er noe som vi kan se på og legge fram for en politisk behandling. Sant? For noe av dette her trenger nok en politisk vurdering på. Og så kan vi foreslå en eller annen form for prosess der en også kobler på politisk. For nå er det jo egentlig to, altså prosjektet er jo et eid av private og der vi er med, og så kan det være prosjekter som vi må følge opp, eller behov som vi må følge opp helt konkret i vår organisasjon. Sånn at vi får koble det på kommunen på riktig måte. Og som vi tar den inne på, dette er ofte lange prosesser. Og så tenker jeg jo at hvis det er ting som er kritisk, noe sånn rent politisk, altså om det er regionalt eller nasjonalt, så tenker jeg at den må koble på det politiske lederskapet og få i gang noen prosesser der. Men jeg tenker at det som handler om vår planlegging av infrastruktur og sånne ting, det kan klargjøres gjennom prosjektet, og så blir det en bestilling inn til oss når sluttrapporten ligger der. Så, for da kan vi begynne å planlegge for hvordan vi skal jobbe med dette strategisk videre. Takk. Andre som ønsker ordet til denne saken? Da tegner jeg meg selv. Jeg har lagt inn et framlegg til vedtak i portalen vår på dette. Og det går for så vidt på Mongstad. Prosjektet er jo en del av dette, da, og det er klart prosjektet blir en nøkkel oppi det. Samtidig så tenker jeg at vi som kommune har et spesielt ansvar for infrastruktur til en så viktig fasilitet som Mongstad er. Derfor har jeg skrevet et forslag til vedtak som lyder som følger. Utvalg for næringsutvikling og drift takker for informasjonen om infrastruktur for utvikling av Mongstads industriområde og ønsker å bli orientert videre om arbeidet med utviklingen av Mongstad. Videre ber utvalget administrasjonen om at det har vært opprettet en oppfølgingsprosess kalt kritisk infrastruktur for Mongstad Industripark, som skal følge opp og legge til rette for utviklingen av kritisk infrastruktur på Mongstad, slik at vi som kommune kan ta en aktiv og fremoverlent rolle i dette for Alver, Vestland og Norge i dette svært viktige industriutviklingsarbeidet. Utvalget vil være styringsgruppe og leier for næring og utvikling i administrasjonen eller tilsvarende om stillingen blir endret skal leie prosessen. Formålet med prosessen skal være ha et koordinert overordnet perspektiv på de ulike prosessene som pågår og behov som må takes inn i paraplyen kritisk infrastruktur for Mongstad. Ha et særskilt blikk på evalueringene av ulike deler av infrastrukturen som er vurdert i EU sin statusrapport av april 2020. Følger med på om det er trang for nye evalueringskriterier undervegs. Administrasjonen rapporterer tilbake til ND, altså næringsutvalget, med jevne mellomrom. Prosessen har forberedelse ingen avslutning i tid. Dette er vurderinger ND vil gjøre fortløpende. Prosessen skal i seg selv ikke medføre ekstra kostnader utover normal drift, og alle behov som er avdekt skal opprettes og takes videre i egne prosesser der de hører hjemme i den politiske og administrative styringsstrukturen. Utvalget tar ellers informasjon til orientering. Hensikten med dette er at vi ikke skal komme i en situasjon der de ulike tiltakene som må skje i forhold til Mongstad skal havne på separate spor. Men at vi skal kunne ha en paraply der vi kan se et perspektiv på Mongstad som helhet og utviklingen av Mongstad, også fra kommunal side. Sånn at en sånn overvåkningsprosess, kall det gjerne det, trenger ikke egentlig å innebære så mye aktivitet annet enn et blikk og et perspektiv som sikrer at det blir fanget opp når det oppstår. For noe av det vi har sett i det siste er jo at en del behov som dukker opp kommer litt overraskende på ulike deler av kommunen og politiske strukturer, mens det egentlig ofte er ting vi har visst om over lengre tid. Så hensikten var her rett og slett å prøve å samle et slags paraplyblikk på Mongstad, og være mottaker for nettopp sånne ting som det som Greenspot Mongstad og andre kan spille inn til oss som kommuner. Derfor er i hvert fall dette forslaget lagt inn. Veldig bra. Jeg ser at Hogne har bedt om en kommentar. Ja, vær så god, Hogne. Ja, takk for det. Det er bare et spørsmål egentlig at altså innspillene du har er for så vidt veldig gode, men det jeg lurer litt på er om det er neste fase. For sånn som jeg oppfatter så er dette en løypemelding, en orientering nå, og den er jo et kunnskapsgrunnlag i forhold til hvordan vi skal jobbe videre, både som kommune, men også som næringsliv. Og så er det litt på arbeidsdelingen vår. Altså vanligvis, når vi får sånne mulighetsstudier, så får vi en sluttrapport med kunnskapsgrunnlag, og så legger vi dette fram for en politisk behandling.
gjerne med noen tilrådninger i forhold til veien videre. Sant? På det området så kan vi ha et prosjekt, på det området så har vi et konkret prosjekt, og det må opp til kommunestyret, for dette er en stor investering og litt sånne ting. For da får vi sortert ut hvor vi løser de ulike utfordringene, hvis det er vi som kommune som eier de. Så jeg tenker at innspillene er veldig gode, men det er på en måte en del av neste steg. Og så tenker jeg veldig mye av det kunnskapsgrunnlaget, det her skal vi ta med oss inn i arbeidet med strategisk næringsplan. Det vil være helt klart en viktig prioritert oppgave vi skal med oss i planarbeidet, og så kan vi både få på plass mål og strategier og konkrete tiltak. Sånn at da kan vi på en måte, nå er det en løypemelding som sier noe om utfordringen, nå får vi et kunnskapsgrunnlag, så legger vi dette fram for utvalget eller politisk behandling igjen, med noen forslag til veien videre. Mens de som sitter i prosjektet nå, hvis det ikke haster eller må løses, og det var jo litt sånn i forhold til kraftsaken også, da måtte vi faktisk jobbe fort, og da ble de linjene bare direkte tatt. Så det kan vi løse. Men jeg tenker det å etablere et prosjekt, det bør på en måte komme ut av den rapporten når den foreligger, og så kan vi, altså, og i samspill selvfølgelig med dere, legge fram et forslag til hvordan kommunen selv skal jobbe videre med dette. Om det, og næringsutvalget skal noe, og formannskapet noe, for dette handler om økonomi, og det kan være arealplan og miljø, for det handler om planer. Sant? Så det er mange som skal ha ansvar i helheten. Du snakket litt om paraply, men jeg tror at for nå har ikke vi saksforberedt noe, sant? Vi har ikke lagt fram noe, og det er litt viktig at vi får sett på kunnskapsgrunnlaget, og så legger vi fram et forslag som dere kan vedta. Men at vi har en tett dialog og får fange opp viktige prosesser som går underveis, sånn at ikke noen tog går, spesielt på et sånt infrastrukturpolitisk nivå. Det tror jeg vi må være, for der kan det gå noen tog fort hvis ikke vi er på. Så det er i hvert fall sånn som vi ser det. Jeg tenker at vi bør, det neste fase, den bestillingen her bør komme i, men at det er veldig gode ting som du tar med. Takk. Replikk, Tormod, skulle jeg si. Ja, nei, jeg deler Hågne sine betraktninger fullt ut. Jeg var egentlig mye det samme jeg skulle si. Det er litt sånn, det hadde vært greit å få ferdig dette her før en tar stilling til det, og da må det gå gjennom en bestilling, som Hågne sier, så du får utgreiinger på det. Jeg synes det er litt hurtig til å, det bør være en skikkelig prosess på det. All ære til det som er der. Jeg støtter deg, Stian, i intensjon og alt, men jeg er mer på Hågnes side at dette bør vi ha når det er prosjektet har de fullføres der, så kan du da ta en få det til politisk behandling der du får en bedre prosess, føler jeg. Så jeg er nok der jeg per nu. Takk. Ja, jeg svarer på det. Hensikten med dette her er ikke å lage noe prosjekt. Derfor brukes ordet prosess bevisst. Og det er heller ikke avgrenset til å bare handle om Greenspot Mongstad. Tanken her var at vi skulle få en helhetsparaply over utviklingen av Mongstad, som jeg føler vi har savnet, også på politisk side. Mer, ikke for å sette i gang tiltak, for de må skje i de respektive utvalgene. Men hvis vi sikrer at vi får jevnlige oppdateringer i utvalget, hvordan ting er i Mongstad, det kan vi jo selvsagt gjøre uavhengig av dette vedtaket, så får vi en ny type perspektiv og blikk på Mongstad som helhet. Det var det som var tanken. Det var ikke for at ikke vi skal ta prosessene der de hører hjemme, det må vi selvsagt gjøre. Men vi har sett det nå litt denne våren, både med kraftsaken og den andre ting som har kommet opp, at de går litt på egne spor, og så er det en del av en helhet. Noe er en del av Greenspot Mongstad direkte, noe er kanskje andre aktører som er på banen i også. Så det var egentlig mer for å sikre at vi har en kommunal paraply som har det helhetsblikket på Mongstad. Det er første gang vi har anledning til, fordi vi ikke har hatt i noen av vertskommunene for Mongstad et næringsutvalg tidligere, med det perspektivet, og da har det lagt andre steder. Så selvsagt, areal- og planprosesser må ligge der de skal være, økonomi hører hjemme der det hører hjemme og alt dette, men det var rett og slett en slags bevisstgjæring av blikket, av ansvaret, av helheten i det, også på politisk side, så
sånn at vi kan ta det med oss inn i arbeidet. For det er såpass unikt i forhold til alt annet næringsliv og næringsutvikling, både vi har i vår kommune og egentlig i store deler av landet. Så det var tanken bak. Så tror jeg vi er veldig enige om intensjonene og hvor vi skal henne. Det tror jeg absolutt. Mabel og Ingve, dette med replikk. Ja, da får Mabel et innlegg, siden det var en svarreplikk. Vær så god, Mabel. Ja, det var, nei, jeg skulle bare si det at det ene står jo ikke i motsetning til det andre. Og det er jo for så vidt det som du sier, Stian, her, at en må gjøre begge deler. Fordi at noe må man jo ta gjennom byråkratiet. Altså å få fram forslag til saker og sånt. Mens det du snakker om, Stian, det er jo mer det strategiske blikket over de prosessene som også går utenom det som gjelder kommunen. Da. Altså aktørene utenom kommunen som en skal samarbeide med og en skal gjøre avklaringen på. Så jeg støtter det som du sier. Jeg er enig med deg, Stian. Ingve, Bette Moe, vær så god. Der var lyd på, takk. Jeg er enig i det som blir sagt, men det som er det aller viktigste nå som må skje så fort som vi kan, det er jo dette med strømmen, å få purra på NVE og de som vi kan purra på, at de får fortgang i saken. Det er jo ingen vits i å vente og la de utrede masse nye ting på Mongstad når ikke vi har energi å tilby. De kan jo ikke vente i opp til 10 år. Det er det sikkert ingen som er interessert av. Takk. Ja, kan jeg svare kort på det? For akkurat når det gjelder kraft, så har det jo skjedd en god del bare denne våren, både på Alver og fylke- og regionnivå. Men det er viktig at den prosessen ikke stopper opp. Det har vært forskjellige arbeidsgrupper i møte satt sammen av både næringsliv og kommune, og det var vel senest var det i går regionrådet hadde møte om dette og var tydelige. Fylkesutvalget for næring og innovasjon har vært tydelige på dette og gjort sine vedtak, følt opp det som vi kom med fra Alver. Så det er masse aktivitet på gang på den saken, og den er ekstremt viktig at det ikke stopper opp. Det er klart, det er helt, helt avgjørende. Er det andre som ønsker ordet i saken? Ja, vær så god, Tormod. Nei, jeg bare logger inn bare et alternativ forslag. Det går egentlig bare på at en takker for orienteringen og ønsker å bli orientert videre om utvikling og ta ellers orientering. Men for at det går litt på at jeg vil ha en det er jo enklere å ta stilling til det når prosjektet er fullført og når du får noe der. Så da kan vi gjerne ta en bestilling til administrasjonen for å få det utgreid skikkelig da. Så jeg støtter intensjonen, men jeg vil i hvert fall ta det i den rekkefølgen i hvert fall, for min side. Takk. Kan det komme en replikk? Vær så god, Tanja. Ja, jeg vil bare si at vi har et ganske godt og tydelig bilde i forhold til hva vi må ta tak i på infrastruktursiden. Da har EU-rapporten allerede nå egentlig belyst veldig viktige aspekter, og samtidig så har det dukket opp når vi har jobbet nå med en del nye markedslid. Vi er jo nå i tett dialog med ulike nye kommersielle aktører for etablering på Mongstad. Og i de prosessene der så har man fått avdekket en del ting, så vi har et ganske godt oversiktsbilde over hva som må gjøres, men det er rett som blir sagt her, det er litt ulike prosesser på hvordan skal gjøres. Så hvis det er ønskelig, så kan i hvert fall den arbeidsgruppen gjerne gi en orientering i neste møte i ND, og kanskje konkretisere litt mer i forhold til hva type tiltak vi ser for oss, som kan kanskje gå litt mer i forhold til det EU fikk anledning til i dagens presentasjon. Jeg vil bare kommentere også det at det var ingen intensjon i det forslaget som ligger for å foregripe noe prosjekt eller noe iverksetting, men snarere akkurat det motsatte. Nettopp å få denne typen orienteringer jevnlig, sånn at vi er sikre på at vi fanger opp og ser helheten i det. Men vi har tre framlegg til vedtak her.
Hvis ikke flere noe som... Ja, kommentar fra Hogne, unnskyld. Vær så god. Nei, det var bare at jeg, det du sa egentlig andre gangen når du kom, så presiserte du at det var mer sånn paraplytanke. Og jeg tenker at, sånn som jeg oppfatter deg, så er du på en måte på jakt etter en helhetlig strategi for Mongstad-utviklingen. Og den kan jo inneholde ganske mange ulike prosjekter, for eksempel. Og det har i hvert fall vi tenkt at det er jo en helt klar vesentlig del av både kommuneplanarbeidet og næringsplan. Det er jo å ha en veldig klar prioritert strategi på Mongstad. Sånn at det blir nok et veldig sentralt arbeid som skjer nå i løpet av høsten, og da blir jo den rapporten som kommer her et kjempeviktig kunnskapsgrunnlag i den strategien. Så jeg tenker at det, og det som Tanja foreslår nå, at denne gruppa orienterer utvalget fortløpende om utfordringer, og at den da får fange opp nettopp det du på jakt etter, at det ikke blir tilfeldighet ved å dukke opp, men at vi faktisk har en prosess på det, og at vi får vite det så fort som mulig. Så jeg tenker at vi skal klare å løse det nå, og så skal vi virkelig løfte Mongstad opp som en del av det strategiske arbeidet til kommunen videre. Så det er i hvert fall sånn vi ser for det, og det er noe vi har planlagt, men koronaen har jo stoppet oss litt. Tormod, vær så god. Ja, nei, det er litt av det som mitt fremlegg går på, at vi ønsker å bli orientert videre om arbeidet. Og det er jo da, du kan jo legge til da, at ND blir løpende orientert da. For det var da liksom da, så jeg kan gjerne skrive det inn, men jeg vet ikke om det er godt nok å si det her. Men i stedet for orientert, så løpende orientert om videre med prosessen da, kan jeg ligge til det i stedet for. For det var da litt det som var meningen min. Det høres ut som vi er veldig enige. Jeg føler vel kanskje at det var det som nå de to siste talerne beskrev som står i mitt fremlegg til vedtak. Men det er helt i orden. Vi er nok enige om hvor vi skal, og vi kommer ikke til å miste Mongstad fra blikket etter den diskusjonen her, tror jeg. Og det er det viktigste. Vi har tre fremlegg til vedtak som ligger her nå. Jeg må jo ærlig si at jeg synes kanskje administrasjonen sitt forslag til vedtak og det fremlegget fra Tormod er såpass like at jeg regner med at vi kan først stemme over administrasjonen sitt forslag, og så kan vi sette fremlegget fra meg og fremlegget fra Tormod opp mot hverandre. Hvis det er en grei prosedyre for utvalget. Det ser sånn ut, så da gjør vi det på samme måte som sist, at vi tar en runde. Da stemmer vi først over administrasjonen sitt fremlegg til vedtak. Trenger vi å gjenta vedtakene nå, eller er det greit når vi leste gjennom de i sted? Ønsker dere at jeg skal skrive det som jeg sa om den endringen, eller var det godt nok at jeg tar den endringen muntlig? Løpende orientert. Har du fått det med? Løpende orientert, ja. Da har vi fanget opp det. Den er god. Da tar vi runden. Administrasjonen sitt fremleggs til vedtak. Jeg stemmer nei til det. Meibel Johansen. Du må ha på mikrofonen hvis du skal si noe. Beklager, jeg skulle glemt å ta av dempingen. Men jeg ble bare litt i stuss her nå, fordi at... Jeg synes jo det var helt greit, for det er takt saken til orienteringen, så kommer jo de neste, men stort litt. Ok, jeg stemmer, jeg følger deg, Stian. Yngve Valdakke? Jeg stemmer ja. Olav Steinar Namtvedt? Nei. Tormod Skurtveit? Nei. Tommy Øvertveit? Jeg stemmer nei. Maja Riise? Nei. Da er administrasjonen sitt forslag falt med 6-1 stemme. Så har vi to fremlegg, et fra meg og et fra Tormod. Trenger vi å lese dem opp på nytt, eller er de kjent? Det er veldig greit hvis du kan lese. Da leser jeg dem opp på nytt, ja. Fremlegg fra Stian Ravik, KrF. Utvalg for næringsutvikling og drift takker for informasjon om infrastruktur for utvikling av Mongstad som industriområde, og ønsker å bli orientert videre om arbeidet med utvikling av Mongstad.
Videre ber utvalget administrasjonen om at det var opprettet en oppfølgingsprosess kalt kritisk infrastruktur for Mongstad Industripark, som skal følge opp og legge til rette for utviklingen av kritisk infrastruktur på Mongstad, slik at vi som kommune kan ta en aktiv og fremoverlent rolle i dette, for i dette for alle Vestland og Norge svært viktige industriutviklingsarbeid. Utvalget vil være styringsgruppe og leier for næring og utvikling i administrasjonen, eller tilsvarende om stillingen har vært endret, skal leie prosessen. Formålet med prosessen skal være å ha et koordinert overordnet perspektiv på de ulike prosessene som pågår og behov som må takes tak i under paraplyen kritisk infrastruktur for Mongstad. Ha et særskilt blikk på evalueringene av ulike deler av infrastrukturen som er vurdert i EU sin statusrapport av april 2020. Følg med på om det er trang for nye evalueringskriterier undervegs. Administrasjonen rapporterer tilbake til ende med jevne mellomrom. Prosessen har forberedelser avslutning i tid. Dette er vurderinger enda vil gjøre fortløpende. Prosessen skal i seg selv ikke medføre ekstra kostnader utover normal drift. Alle behov som har vært avdekt skal opprettes og takes videre i egne prosesser der de hører hjemme i den politiske og administrative styringsstrukturen. Utvalget tek ellers informasjon til orientering. Så er det fremlegg fra Tormod Skurtveit. Utvalg for Næringsutvikling og drift takker for informasjon om infrastruktur for utvikling av Mongstad som industriområde og ønsker å bli løpende orientert videre og arbeide med utvikling av Mongstad. Utvalget tek ellers informasjon til orientering. Da går vi til avstemning, og da gjør vi det som sist, at en gir uttrykk for om en støtter Stian sitt framlegg eller Tormod sitt framlegg. Jeg stemmer for Stian sitt framlegg. Mabel Johansen. Ja, jeg stemmer for Stian sitt framlegg. Yngve Vallake. Ja, jeg stemmer for Stian sitt framlegg. Olav Steinar Namtvedt. Tormod. Tormod Skurtveit. Tormod. Tommy Øvretveit. Tormod. Maja Riise. Tormod. Da har Tormod sitt framlegg blitt vedtatt med 4-3 stemmer. Da er vi egentlig klar for å gå løs på søknadene til næringsfondet, men kanskje vi skal ta en liten pause nå. Nå har vi sittet i 2 timer. Skal vi si at vi begynner på i en kvart over? Ja. Da sier vi det. Ja, da er vi tilbake. Håper alt har gått bra både med lunsj og andre ting. Hva det måtte være. Da er vi kommet til sak 24 på sakslista vår, og vi begynner da på en lang rekke av søknader til næringsfondet. Vi kommer til å gjøre det sånn at vi avslutter opptaket og i forhold til den offentlige delen når vi går inn på søknaderne. Det kan jo inneholde forskjellige ting, men vi skal ha en liten sånn generell introduksjon bare sånn i forhold til søknadsbehandlingen som har vært i denne prosessen, og litt sånn betraktninger fra administrasjonen rundt det først. Så vi begynner med det, så gir jeg over til deg, Tanja. Ja, takk for det. Næringsfondet er populært. Vi har fått inn veldig mange søknader. Totalt så har vi nå innregistrert 22 søknader til næringsfondet, og vi ser nesten daglig at det kommer inn nye søknader. Av de 22 søknadene som nå er registrert, så har utvalget allerede bevilget 3 søknader. Og i dette møtet her, så er det 7 søknader vi har lagt frem til en innstilling. Det er ingen vi har lagt frem som et avslag. Vi synes alle søknadene har vært gode og relevante i forhold til søknads- eller fondskriteriene. Men så har vi også 11 søknader som nå står i kø for neste utvalgsbehandling i mai. Så tenk på, det er viktig at dere har med dere i forhold til det. Utvalget har tidligere innvilget søknader på til sammen 750 000 av næringsfondet. De søknadene som vi nå har fremmet en innstilling har en totalramme på 2 millioner. Det blir egentlig 2,750 000 hvis vi også skal inkludere det vedtaket utvalget gjorde tidligere. Så 2,750.
Og så har vi nå fått innkommende søknader som skal behandles i mai-møtet på 2,5 millioner. Så fondsrammen på 5 millioner, der har vi egentlig allerede passert tidlig i løpet av året. De søknader som har kommet inn, det er veldig gode søknader. Vi har vært tydelige på i forhold til når vi lagde de nye fondsvedtektene for Alva, at næringsfondet skulle understøtte bedrifter som hadde en type utviklingsplan, en vekstambisjon, et innovasjonsprosjekt, et omstillingsprosjekt. Og administrasjonen sin innstilling at de innkommende søknadene bærer preg av det. Vi har lagd en scorecard som egentlig hvor vi går inn og scorer alle søknadene på fondskriteriene, og så gir vi de en rød, grønn eller gul fargekode i henhold til søknadskriteriene. Så bak hver søknad så er det også gjort en scorecard-evaluering fra tre av oss i administrasjonen. Når det gjelder støttesum som administrasjonen har foreslått til innstilling, så har vi gått ut ifra tre vurderingskriterier. Det ene kriteriet er om midlene for næringsfondet er utløsende for en annen finansiering, for eksempel i forhold til et annet virkemiddel, Innovasjon Norge eller Norges forskningsråd søknader. Det andre er å vurdere støtten for næringsfondet sett opp imot kostnadsplanen og de oppsatte prosjektaktivitetene, at det samsvarer litt i forhold til hva aktiviteter som er tenkt i prosjektet, og den overordnede kostnadsplanen for prosjektet, og Alva sitt næringsfond sitt andel i den finansieringsgrunnlaget. Og den siste er en mer sånn helhetsvurdering, med lys at dette er mange søknader, og forsøke å strekke oss til at flest mulig skal kunne få midler for næringsfondet innenfor de rammene vi her har. Til sist vil jeg egentlig si at det er veldig stort mangfold av søkere vi har i næringsfondet, veldig mange ulike bransjer, men med det så betyr det også at det er et veldig stort spenn i forhold til hva de søker på. Noen av prosjektene er et stort omstillingsprogram, andre prosjekter skal satse på et nytt marked. Andre prosjekter skal satse på en ny produksjonslinje, og det vil også bære litt preg i forhold til søknadssummen igjen. Mens noen av prosjektene er kanskje litt mer et forprosjekt for å utrede grunnlaget for oppstart av et større type hovedprosjekt der igjen. Så det tenkte jeg var greit som en kort innledning før utvalget nå går inn og skal diskutere og beslutte de enkeltsakene. Takk. Takk for det. Da har jeg lyst til å spørre om det er noen som har noen sånn generelle spørsmål eller kommentarer før vi går i gang med saken. Jeg tenkte det var greit å ta en liten sånn nå, siden det var såpass mange søknader denne gangen. Tormod, vær så god. Ja, nei. Det er jo klart det er mange saker som, det går 2 millioner ut nå. Og så sier du da at en del søknader skal behandles på mai, slutten av mai. Er de satt i sammenheng med hverandre nå? Eller, for at, du sier det scoring. Er de som kommer nå scoret opp mot de som kommer da? For jeg forstod det var sant, det var en hovedfrist. Var det 1. mai og 1. oktober? Er det litt uheldig da å vite for mange før den fristen? Så kan det enda komme en søknad før 1. mai på den saken. Eller har jeg misforstått det? Sånn som fondsvedtektene er formulert, så gir det utvalget og søkere en mulighet til å kunne få søknaden sin behandlet utover disse hovedfristene. Men det er rett det du sier, Tormod. Vi har kommunisert at vi har to hovedfrister. Men jeg tror det vi nå ser er det at næringslivet står nå i en unntakssituasjon. Mange av prosjektene og søknadene som nå har kommet inn,
tror at næringslivet nå ser på muligheter til å kunne jobbe med innovasjons- og utviklingsprosjekter i en tid hvor de kanskje nå har mer ledig kapasitet enn det de ellers ville hatt i en normal driftssituasjon der igjen. Så det er litt den betraktningen dere får ta med inn i diskusjonen og tenkere. Jeg tror ikke det vi ser i forhold til søknader nå kan også være en grunn til den situasjonen vi har i forhold til korona og fallende oljepriser, som selvfølgelig også rammer næringslivet, men uten at søknadene bærer preg av å være noen krisetiltak. Det må jeg også presisere, for det har vært veldig viktig for å kommunisere at næringsfondet skal ikke være et økonomisk krisetiltak for bedrifter. Det må være et reelt utviklingsprosjekt der igjen. Replikk fra Meivel. Ja, jeg har bare lyst til å si at jeg er helt imponert over de søknadene som vi skal behandle nå. Jeg synes det er veldig bra søknader. Og, ja, og jeg synes ikke det er noe problem å ta dem med en gang. Jeg tror faktisk det er poeng å ta dem litt med en gang når de er så bra som de er. Så, og sånn som situasjonen er for næringslivet i dag. Så er det viktig å få det tatt. Takk. Ja, da har jeg tegnet meg selv til replikk. Jeg har lyst til å understreke litt det samme som du sier, Mabel, og være helt tydelig på at næringsfondet er ikke noe krisefond. Men samtidig så vil jeg si at når de søknader som ligger til grunn er gode utviklingsprosjekt som ville lagt der uavhengig av koronasituasjonen, så er det veldig viktig at vi kan gi raske tilbakemeldinger på søknaderne i den situasjonen næringslivet er i nå, sånn at man kan få anledning til å få avklart de situasjonene rundt de prosjektene. Og disse søknadene som ligger her nå, de fleste av de, om ikke alle, er jo kommet inn før koronasituasjonen, eller har i alle fall vært arbeidet med før koronasituasjonen oppstod. Sånn at det er også viktig å få fram i bildet her nå. Da var det svaret til Tormod. Ja, der var jeg. Nei, altså, misforstå meg rett. Det er ingenting med disse prosjektene. Gode prosjekter, veldig bra. Og altså, jeg bare stiller et spørsmål med om hvordan vi skal gi vekk 2/3 av fondet før den første fristen er gått ut. Det var bare litt sånn prinsipielt der. Siden hvis vi har kommunisert en hovedfrist på 1. mai, så har vi, hvis vi gir vekk dette her i dag, gode prosjekt, veldig bra. Jeg tror ikke jeg kommer til å stemme imot prosjektene. Det er ikke det jeg sier. Jeg er bare litt sånn prinsipielt på diskusjonen her at når dette går gjennom nå, så har vi da gitt vekk 2/3 av fondet før den kommuniserte hovedfristen er gått ut. Og da tar jeg stilling til prosjektene for seg selv, så er det veldig bra, og vi kan godt gi penger til deg, det er ikke det jeg mener, men det er litt der, den prinsippet der jeg tenker på. Så jeg kan godt ta en diskusjon på det. Ja, jeg tegner meg selv til innlegg her. Jeg deler refleksjonene dine, Tormod, og det er en viktig sånn, det er en viktig ting å tenke igjennom. Så vil jeg samtidig si, og har egentlig landet ned på, for jeg er veldig opptatt av at dette ikke må bli krisemidler for at folk på en måte plutselig nå skal kunne hente penger fra næringsfondet som har et helt annet formål, og vi er forpliktet på det formålet å forholde oss til de vedtektene som ligger, også som utvalg. Men jeg har landet på den konklusjonen av at hvis det er et år der jeg ikke er redd for å bruke pengene eller dele ut pengene raskt, så er det i år, i den spesielle situasjonen vi er i. Disse søknadene som ligger her nå og har vært arbeidet med hittil, de kunne jo selvsagt ha blitt tatt opp i mai-møtet, altså etter den første hovedfristen var kommet ut. Men samtidig når søknadene var ferdigbehandlet før nå, så tenker jeg at det er viktig å gi så raske avklaringer som mulig. Det er i hvert fall det jeg har landet ned på, men ellers så deler jeg absolutt betenkelighetene som du har, Tormod. Hvis det er ikke andre som ønsker ordet til den generelle innledningen, så foreslår jeg at vi går til de konkrete sakene, og da avslutter vi opptaket for nå. Da har vi kommet til, skal vi se, saksnummer, jeg klikker inn på det ble borte. Saksnummer 31, meldinger og orienteringer. Der står det listet opp et punkt i forhold til orientering, og så har vi vel en del andre punkter også som vi skal ta med oss. Men vi kan jo kanskje starte med det punktet her.
Og det dreier seg om orientering om prosess for tilsetting av ny leder for næring og utvikling. Nå er jeg litt usikker på hvem det er som skal orientere om det fra administrasjonens side. En kan ikke se Hogne i møte lenger. Ja, skal vi se hva akkurat måtte si det. Jeg antok at det var han som skulle orientere. Ja, det skal jeg bare si. Men jeg kan si litt. Skal vi ta andre orienteringer først? Det er sånn at vi skal prøve å få han inn igjen, eller? Nei, han vil gjerne være med på det notatet med Møybel. Ja, jeg kan si litt det, kanskje? Ja, nå har han kommet på igjen her. Ja. Er du med oss, Hogne? Jeg er på. Yes. Da er det hyggelig hvis du vil orientere litt om prosessen for tilsetting av ny leder i næring og utvikling. Da var vi akkurat kommet til det punktet. Yes, nei, det kan jeg gjøre. Yes, som sagt så har vi lyst ut etter en ny nærings- og utviklingssjef. Vi hadde en søknadsfrist utgangspunktet 27. april, men både koronasituasjonen og andre ting gjør at vi jobber litt dobbelt for tida. Så det er rett og slett for å få tid til å gjøre det alt vi skal, men vi har i hvert fall utsatt fristen til 11. mai. Og jeg håper jo selvfølgelig at vi får på plass noen som en kapasitet sånn som Tanja har vært. Så det blir en spennende prosess. Så det håper jeg at vi, og jeg håper at vi har på plass en kandidat før sommeren, i hvert fall sånn i avklart, og så vil det jo helt sikkert bli 3 måneder på plass sånn i september sikkert, håper vi. Og så kan jeg også si at vi kommer til å ha med oss Tanja litt på noen oppgaver, det er rett og slett for at vi skal være sikre på at vi holder momentum på en del av de viktige prosessene, sånn at jeg og Tanja har en liten avtale om at hun passer på noen ting for oss. Sånn at vi i hvert fall er på der, og at vi holder oppe trykket. Så spennende prosess, og jeg håper selvfølgelig at vi har på plass noen og avklart før sommeren. Jep. Er det kommet inn mange søknader? Går det an å si noe om det? Ja, jeg kan vel egentlig ikke si noe enda, men det kom til en søknad, ja. Og det har vært interesse. Så det er spennende kandidater som både har tatt kontakt og som jeg ser nå har søkt. Så jeg tror vi skal finne en god kandidat til denne rollen her. Absolutt. Veldig bra. Så jeg, takk for det. Noen som har spørsmål knyttet til det? Ja, jeg har. Ja, nei, det er bare lurte på, du sier at du har mange spennende kandidater, og så er søknadsfristen utsatt, sa du det, til 11. mai? Ja. Hvorfor er den utsatt da, når du har mange gode kandidater? Nei, jeg sa at vi hadde, det jeg sa var at dette er jo en prosess, og det har vært, vi så at fristen utfordrer våre egne interne prosesser, så sånn at vi har noen kandidater, men jeg ser at det kan være greit også å skyve litt på det, og sånn at vi er sikre på at alle får det med det. Vi har kjørt en litt mer aggressiv kampanje også på Facebook, eller skal gjøre det, det må jeg sjekke opp i. Men i hvert fall at vi skal markedsføre det litt mer aktivt. Nå bruker ikke vi et eksternt firma, et rekrutteringsbyrå. Vi gjør det selv nå denne gangen, og så får vi jo se hvem det blir. Men jeg tenker at det var viktig for oss på mange områder bare å få sjøve litt på det, sånn at vi får en god tid til å jobbe. Men jeg tror at vi har en bra base når 11. mai er der. Ja. Ja. Ok. Ja, du kan ikke se at det andre som har vært om ordet til det. Vi har litt flere orienteringer, rett og slett i forhold til ting som har foregått siden sist. Som dere vet, så er det jo en ekstraordinær situasjon, derfor sitter vi sånn som vi sitter i dag. Og i den situasjonen så har jo kommunen operert under kommunal kriseleding, og gjør vel det fortsatt. Og da er det jo en del andre strukturer som trer inn. Blant annet så har det jo vært lite politisk aktivitet, i hvert fall i den første perioden av korona, sånn at dette er vel nå første gangen vi har en full politisk runde igjen der vi er nå.
Og, men det har vært en del møter underveis. Formannskapet har jo hatt en del møter for å følge opp politiske viktige saker som har hastet, og også med tanke på vedtak i forhold til krisen. Og som vi allerede har behandlet før i dag, så har det jo også vært i en oppfølging litt i forhold til næringslivet. Vi har hatt to møter i kontaktutvalget, eller den arbeidsgruppa som vi jobber med sammen med næringslaget og Industriutvikling Vest, og det har også vært for å få litt sånn input på hva er de akutte behovene, og hva er status for næringslivet i Nordhordland akkurat i denne situasjonen. Så det har vært en dialog på det, også med formannskapet da. Ellers er jeg litt usikker på, mulig du vet mer om det, Tanja, men i forhold til den kraftsaken, så var jo der en arbeidsgruppe med ulike aktører for næringslivet, og i forhold til søknad om trafostasjonen på Mongstad og sånne ting, jeg vet ikke om det har skjedd mye der de siste. Jeg kan si litt, og dette her er jo tilbake til da vi hadde diskusjonen i forhold til det med infrastruktur på Mongstad, og hvor viktig det er at vi klarer å få til et godt samarbeid mellom privat og offentlig sektor. For skal vi løse kraftsituasjonen på Mongstad, så vil det også kreve at de private grunneierne på Mongstad også kjører noen mer formelle prosesser opp mot BKK. Og et av de tiltakene som Åbø Consulting kraftanalyserapporten pekte på, var at det var viktig å melde inn et konkret kraftbehov hos en grunneier, og da å starte en prosess for å søke på en konsesjonssøknad for en ny trafostasjon på Mongstad. Og det må også gjøres av en grunneier som har en reell mulighet til å kunne tilrettelegge for ny type kraftintensiv industri. Så det betyr at det er ikke hvem som helst som kan søke, men det må være en grunneier som har en realisme til å realisere på en ny industriaktivitet på Mongstad. Og dette er også et veldig viktig tiltak for å melde inn formelt i systemet, både til BKK og ikke minst Statnett, at her har Mongstad konkrete initiativ på gang. Så det er litt mer oppsatt med en formell prosess. Så da har vi hatt nå en prosess og en dialog gående med Asset Biopartner, som er en av de store eiendomsutviklerne på Mongstad. Hvor de nå har en til intern avklaring oppstart av en sånn konsesjonssøknadsprosess der igjen da. Så det viser jo egentlig bare at skal vi løse kraftbehovet, så har kommunen en rolle, men også de private næringsdrivende har en rolle. Så det er dette samspillet man er så opptatt av da. Og så delte jeg i møtechatten med dere, så delte jeg også dette her brevet som regionrådet vedtok i går, og blant annet å sende til fylkeskommunen for å sette i gang en felles strategi opp imot OED for å få fortgang i de tiltakene til Statnett. Det er bare ikke til å leve med og vente på at kraftstasjonen skal løse seg om 5-10 år. Da har de leadsene vi jobber med Mongstad gått videre til andre regioner, og vi står i ferd med å miste nye arbeidsplasser som vi sårt trenger i denne fasen her. Så jeg vil bare oppfordre alle til det alvorsbudskapet som egentlig Maria også hadde fra EI i forhold til med kraft, hvor viktig det er fremover. Så har det også vært møte i representantskapet for MGR siden sist du hadde møte. Jeg vet ikke om du vil dele noe der fra Tormod. Det var jo hyggelig at Tormod ble valgt til leder for representantskapet for MGR. Det var veldig kjekt. Ja, det var vel et konstituerende møte som ikke ble som det pleier å være. Det var litt vanskelig å få til en omvisning på anlegget som det pleier å være på de konstituerende møtene. Men jeg ble i hvert fall valgt som leder i representantskapet. Og nå har det ikke vært et... normalt sett så er jo årsmøte i mai. Men hvorvidt det blir i mai, eller om det blir utsatt, eller om det blir fysisk, eller over Teams, det ikke, vet vi ikke enda. For da at nå har vi har fått lov til å utsette årsregnskap og den type til
i var det 15. september, tror jeg lovte. Så da det en diskusjon om vi skal utsette til over sommeren for muligens få til et fysisk møte, men ingen beslutning i tatt. Det skal være styremøte på mandag. Så det blir spennende. Jeg vil også nevne at det har vært, Tormod og jeg var i også et spennende dialogmøte med NGR utenom, og det, uten å gå mer inn på detaljene i det, så er det veldig spennende å holde den dialogen med NGR og andre selskap i den typen kommunal regi, og også som har potensialet som er veldig interessant. Så det skal nok følges opp videre også. Vær så god. Jeg synes det er utrolig bra at man nå har fått til den gode dialogen med politisk ledelse og NGIR. NGIR er en veldig viktig nøkkelaktør skal vi lykkes med grønn næringsutvikling i regionen. Vi har jo startet opp et prosjekt som heter Grønn konkurransekraft i Alva, som er igjen et samarbeidsprosjekt mellom privat og offentlig næringsliv, som går nettopp i forhold til dette her med sirkulær økonomi og med disse her nye kravene som kommer fra EU i forhold til dette her med materialgjenvinning. Det vi hører fra næringslivet vårt, at de blir stadig møtt i både private og offentlige anbud i forhold til dette her med økende krav på miljø. Og hvis ikke de klarer å etterlevere på de miljøkravene, så er de også out of scope på disse anbudsrundene. Så nye BAT-regler kommer på plass av dette her. Så det betyr at det er utrolig viktig for oss som en eier i NGIR, at vi klarer å rigge NGIR til å imøtekomme disse nye EU-kravene, både i forhold til vårt eget renovasjonsselskap, men også de kravene som kommer i private næringslivet, slik at vi gjør de i stand til å levere og være konkurransedyktige på anbudene. Og det siste det prosjektet egentlig jobber med også, det er å se på dette her med, kan vi skape nye typer verdikjeder utifra avfallstrømmene våre? Så prosjektet der nå har identifisert tre nye næringsmuligheter som vi satt ned egne industrigrupper på. Det ene er industriplast, altså hvordan kan vi nå lage mer bærekraftig sirkulære verdikjeder knyttet til resirkulering av industriplast. Det andre går i forhold til at det er med anleggsmasser, med den massive utbyggingen vi skal nå ha både i Nordhollandsregionen, i Bergensregionen, i forhold til samferdselsprosjektet, bybaneprosjekt, så dette med anleggsmasser også blitt en utfordring. Kan vi måtte skape nye typer muligheter knyttet til dette med anleggsmasser, og det er noe også NGIR jobber med i forhold til vasking av dette her. Og det siste går med på bioressurser. Alva kommune er jo faktisk Vestlandets nest største landbrukskommune. Vi har betydelig havbruksbiomasser, vi har mye skogressurser. Og nylig lanserte også regjeringen en stor bioøkonomistrategi som måtte vise til å spennende nye næringsmuligheter gjennom økt utnyttelse av disse her bioråvarene. Det kan være biogass og etc. Og i alle disse tre prosjektene så er NGIR en viktig aktør, og derfor er det veldig gledelig at NGIR også har engasjert seg tungt inn i dette prosjektet Grønn konkurransekraft. Takk. Veldig bra. Og så tenker jeg kanskje at vi kan få med i oppsummeringen av denne saken og at næringsutvalget er opptatt av at vi må få på plass en aktiv eierstrategi for Alva kommune, sånn at vi kan bruke også det som et virkemiddel når vi eier for å styre i den retningen som vi ser for oss, da en fremtidsrettet utvikling. Det tror jeg blir viktig, ikke bare i forhold til NGIR, men i forhold til generelt næringsperspektiv. Er det andre som har ting å melde som er relevans for utvalget som har skjedd siden sist, som har deltatt på møter eller konferanser som er fast inn under dette? Vi har også hatt møte. Vi har jo nå noen sånne, hva skal man kalle det for da? Samkjøringsmøter, kalibreringsmøter mellom
utvalgsleder og ordfører og ledelsen i administrasjonen og næringsledelsen i administrasjonen for å på en måte sikre at vi får samkjørt de prosessene som både oppstår hos ordføreren eller andre plasser i administrasjonen og hos utvalget her eller hos næringsdelen av administrasjonen da. Så det har vi også hatt i møter i denne perioden. Og det er også noe vi prøver å få til noe jevnlig fremover. Så er det også en god mulighet for at ordfører vil delta en del i kontaktutvalgsmøter fremover, for å styrke også den samkjøringen og samarbeidet. Det er enkelte saker vi jobber med i dette utvalget som selvsagt må løftes til ordførernivå og andre nivåer når de skal jobbes videre med også. Det er veldig viktig å få en god samkjøring på tvers av alle de ulike delene av kommunen, både på politisk og administrativ side. Så det er også spennende at det er prosesser der. Da har vi noe annet som vi skulle vende tilbake til her, og det var jo egentlig dette i forhold til oppfølging av situasjonen for næringslivet og korona-impact. Tormod ber av ordet. Vær så god, Tormod. Ja, de filene du legger ut, Tanja, jeg får ikke åpne dem. Jeg får beskjed at mailen min ikke er en del av IKT Nordhordland Share. Ok, men jeg kan be Arthur deler ut samme oppsummering til dere. Supert. Ja, nå tar jeg gjerne imot innspill. Dette er en litt sånn forsøk på workshop i forhold til hvordan vi skal gjøre dette på en god måte. Fordi vi har hatt flere tanker, og i samtaler både i møte her og i mellom møte, så har det vært samtaler i forhold til tiltak eller søkelys, eller hva man skal kalle det for, rundt næringslivets situasjon i lys av koronakrisen. Og jeg tenker at vi kan gjøre et forsøk på å samle opp noe, om det er en liste som vi kan overlevere til administrasjonen, så at vi kan få det tilbake. At man kan liksom gå gjennom liste og sortere litt og se hva man kan ta tak i fra kommunens side, og hva som må tas tak i på andre måter. Så jeg åpner rett og slett ordet litt fritt rundt deg, og så kan vi se om vi klarer å knytte det sammen til noe positivt. Ta gjerne imot innspill fra administrasjonen også på hvordan vi kan gjøre dette på en god måte og få fanget det opp. Kan jeg si noe? Vær så god, Mette. Nei, jeg bare sitter og lurer på, du ber om innspill og sånt, men jeg bare slo meg at hadde det vært en idé å invitere folk, altså innbyggerne i kommunen til å komme med ideer? Altså, jeg har jo hørt litt sånn rundt omkring at vi kunne jo ha gjort sånn og sånn, og det prosjektet kanskje kunne bidra, og ja, og det er jo kan være i forhold til både dette her med å få litt mer aktivitet og ting som kanskje har tenkt på lenge kunne ha vært igangsatt. Om du kunne hatt en eller annen slags sånn forslagskasse eller noe sånt, som folk kunne ha levert forslag til. Dette er ikke så veldig gjennomtenkt fra min side, det har jeg ikke tenkt på for akkurat nå. Men det kan være en idé. Kan jeg bare komme? Ja, vær så god. Jeg skal bare gi deg et veldig godt eksempel på et tiltak som kommunen faktisk gjorde, som har fått veldig mye god respons. Kommunen hadde jo vedtatt at vi nå skulle omskilte alle typer offentlige biler og logo på hjelmer og arbeidstøy, og det oppdraget har vi gitt til reklamehuset. Og det oppdraget fremskyndte da egentlig kommunen, så man raskt i valgsett egentlig den vedtatte bestillingen, og kom inn på et tidspunkt til reklamehuset hvor de så trengte oppdrag. Det er et veldig godt eksempel på hvordan egentlig kommunen kunne egentlig skape aktivitet, men det var allerede innenfor en vedtatt innkjøp- og driftsramme for kommunen. Det andre eksempelet vil jeg også vise til er egentlig Rogaland. I Rogaland så har alle kommunene og fylkeskommunene allerede annonsert ut til næringslivet hva type investeringsramme de nå har å rutte med
i forhold til ulike prosjekter som da skal stå til rådighet for næringslivet nå i 2020 og 2021. Veldig tydelig kommunikasjon. Disse prosjektene skal vi gå i gang. Her er tidsplanen. Det siste innspillet bare gi, og det er mer som et råd, det er jo det at den krevende balansen med å ikke skape for mye forventninger ut til hverken næringsliv og lokalbefolkningen, igjen i forhold til hva som måte er det økonomiske handlingsrommet til kommunen, og det andre den forvaltningsmessige lovverket som kommunen bare må forholde seg til. Det er innkjøpsloven som regulerer mye, og det er jo viktig at man bare har med seg at det er mye man skulle gjerne ha gjort, men det er en del forvaltningsmessige lovregler som kommunen må forholde seg til. Men selvfølgelig se på nytenkning innenfor de rammene der det er. Takk. Tormod, innlegg. Ja. Nei, for jeg hadde en liten ting, så jeg, for det går litt på dette med turisme. Reiseliv og overnatting i Alver. For det, vi har jo en sånn samarbeid gjennom Visit Bergen, der en mann som jobber spesifikt med Nordhordland en dag. Men det er gjerne hovedsakelig dagsturer, og så bor de i Bergen. Vi bør kanskje sette på en form for samlokalisering der det er mange som leier ut både hus og hytte, vi har campinger, vi har diverse. For å finne dette i dag, som man søker på nettet, skulle kanskje hatt en i regi av Alver kommune en samordning på at den fikk fram hva overnattingsmuligheter ligger her i Alver. Hva har vi her i Alver? For at vi ønsker jo at turisterne skal være her, ikke bare komme innom og snu igjen. Så om man hadde kunnet få til noe sånt, hvordan jeg helt den skal formulere det, det er jeg litt usikker på, men kunne vi ta til en diskusjon på det, kanskje? En kommentar fra Hogne først, og så Tanja. Vær så god, Hogne. Takk for det. Sånn som det er nå, så er jo den saken som ble lagt fram her, den var jo todelt. Den var jo både det at vi selv, kommunen, skal se på hva for aktiviteter som kan bidra til å skape økt aktivitet i næringslivet. Om det gjelder investeringer, eller det gjelder planprosesser, eller andre tiltak. Så det er jo en jobb vi for så vidt nå har fått en bestilling på. Sånn at det er jo noe vi skal komme med tilbake igjen til dere, og se på hvor ligger mulighetene for å skape ekstra aktivitet i næringslivet. Så det tenker jeg at vi skal komme tilbake igjen til. Og så er det jo også en viktig diskusjon hva rolle kommunen har. Sant? Det er en god tanke som du har der, Tormod, i forhold til det med nærings, med turisme og sånne ting. Men der er noen aktører og noen roller der. Og så spørs det hva vi som kommune, hva kan vi gjøre i forhold til det. Og jeg tenker det er også en sånn ting en bør se på i en kanskje en litt større sammenheng. For det at nå har vi gjennom et samarbeid med Visit Bergen, så har vi et prosjektarbeid som ser på å skape økt aktivitet. Og så man ser på om det bidrar til å nå noen mål, om det er noen konkrete prosjekter vi kan følge opp. Men jeg tenker at det også er ting vi kan prøve å finne ut av i det arbeidet som er bestilt gjennom saken i dag. Sånn at er det noen muligheter her som kan skape økt aktivitet for lokale bedrifter eller lokale turist, eller hotell eller overnattings. Så jeg tror vi må prøve å se det i en sammenheng. På det vi har. Og så har vi jo også sagt at vi skal i løpet av både første tertial rapport og nå inn mot økonomiplanarbeidet, så skal vi ha fokus på om det er ting vi kan skyve på eller framskynde som bidrar til økt lokal aktivitet. Sånn at da får dere det også tilbake igjen gjennom den ordinære behandlingen av økonomiplan og av prioritering av prosjektet som skal gjennom økonomiplanarbeidet. Så derfor sånn som vi ser det, så er det satt i gang gode prosesser nå som nettopp skal få opp disse her gode aktiviteter og tiltaket som kan bidra til at lokalt næringsliv har noe å gjøre på fremover. Det er egentlig sånn, det er vel en sånn generell tilbakemelding i forhold til det at bestillingen som ligger der nå er god, og vi skal jobbe videre med den.
Ja, bare kommentar litt til Tormod. Altså, Innovasjon Norge forvalter enorm store midler til å promotere norsk reiseliv, og i disse koronatider så har de nå vedtatt å lage en ganske stor markedsføringspakke av reiselivet i Norge rettet mot innbyggerne selv. Så tenker jeg å få en mulighet som vi kan følge opp i næringsutvikling er jo å se på og sette i gang en sånn type prosjektsatsing sammen med lokale opplevelsesbedrifter i Alve, med Visit Bergen og ikke minst Innovasjon Norge, som måtte ha de store finansieringsmusklene til å se på hva vi kan skape av aktivitet, men å nyttiggjøre oss av disse nasjonale midlene som nå Norge har delt ganske raust ut i forhold til reiselivet. Nå spør jeg litt åpent. Går det an for oss fra utvalgets side rett og slett å lage en liste over noen punkter som vi sender over til administrasjonen for en slags vurdering og tilbakemelding til neste møte? Og da er det selvfølgelig, som du er inne på, Hogne, at de vedtakene som nå både er gjort og blir gjort i formannskap og kommunestyre også, må en jo selvsagt følge opp som rene bestillinger konkret. Men nå tenker jeg litt mer sånn på at her er det kanskje noen tanker som er litt på siden, og da kan en legge de vekk, men en kan i hvert fall få en vurdering. Det kan være noen gode tanker, og noe som kan fanges opp også. Vi har dette notatet som Mabel leverte, som åpenbart må ligge der. Så det er litt spørsmålet mitt, om det er en måte administrasjonen kan ta imot dette på, i forhold til en sånn, å komme tilbake med noe som går an å ta tak i fra den lista, og eventuelt se at dette kan vi ikke gjøre fordi det ligger ikke her, det ligger en annen plass. Er det en måte, nå spør jeg litt administrasjonen om det er en måte det går an å legge dette opp på, sånn at vi kan få notert det ned i et referat? Jeg vet ikke om hun har vært om en kommentar. Hun er vant for sist. Ja, det var Hogne her, du. Vær så god. Ja, nå har ikke jeg fått lest dette notatet som Mabel hadde. Jeg har bare kjapt skummet gjennom det. Og i hvert fall det som jeg ser, det er jo at det er mange gode problemstillinger der, men det løses på ulike nivå i, enten om det er gjennom en plan, eller gjennom en strategi, eller gjennom en investering, eller andre ting. Men det kan godt være det at vi kan få en liste over noen problemstillinger, så vi kan svare opp på i neste møte på hvor er det vi løser det. Sånn, det kan være greit. Og det handler jo litt om å forstå hvor er det vi som kommune løser de ulike problemstillingene. Noe er lavt hengende frukt, som kanskje kan ta med en gang, og noe er lange prosesser. Så det kan vi se på. Det går fint, det. Det høres bra ut. Det er en metodikk som jeg får tenke at da vet vi at vi får den vurderingen tilbake. Det er ikke alltid vi klarer når ideene kommer, så er det ikke alltid at en klarer å gjøre de vurderingene. Og det er kanskje ikke akkurat på det tidspunktet vurderingen skal skje heller. Så det kan jo være et godt samspill. Men da har vi hittil så har vi snakket om, som sagt, dette notatet fra Mabel som jo inneholder flere punkt. Vi har snakket om dette med reiseliv. Så vet jeg at det tidligere har vært tema både fra næringslivet og også internt i kommunen, dette med driftskontrakter. Hvis det er noe som er helt avklart nå, så kan vi jo bare få et svar på det her og nå, men hvis ikke, så kan vi godt få en liten orientering om det neste uke. Så da snakker vi om kontrakter som kommunen har, der det er folk i private næringslivet som er leverandører til kommunen, og kanskje der tjenestenivået har blitt avbrutt eller justert på grunn av krisen, hvordan forholder en seg til det, og faktureringsgrader og sånne ting. Det er i hvert fall tre punkt som jeg vet har vært oppe. Det vil si tre pluss, med tanke på innholdet i notatet fra Mabel da. Så var du inne på noe tidligere her, Yngve. Jeg vet ikke om du ønsker å utdype noe mer rundt det. Du snakket om dette med forskuddsskatt og litt sånne ting. Vil du plukke opp igjen den, tror jeg? Ja, da, jeg kan jo si det. Det var jo som sagt bare en idé da, om kommunen kan sende... Jeg vet det er jo mye ting som ikke er avklart. Det skjer jo nye ting hele tiden, og støtten til næringslivet var ikke så god for mange som man egentlig som det var gitt uttrykk for til å begynne med, sånn at det er jo en del mindre bedrifter i alle fall som har fått veldig lite, og noen har fått mye,
Og det er jo forskjellige faktorer som spiller inn da. Så det er jo en del som er i farezonen på grunn av dette her da. Så om det er noe som kommunen kan sende spørsmål videre til staten om det kan, en plass må vi jo begynne å spørre om ting da. Og for eksempel utsettelse på forskuddsskatt og sånne ting. Om det er noen muligheter for et eller annet, om de har tenkt på noe. Jeg vet økonomien til kommunen, de har jo ikke penger til det akkurat selv da. Så det må jo videre formidles i så fall. Jeg overså det var en replikk fra Tormod. Det var sikkert til meg der da. Vær så god. Ja, nei, det var bare det. Tanken min var jo også det med at i disse koronatidene vi lever i, så er det jo mer aktuelt å feriere i eget land, og da må jo vi i all verden suge fatt i de turisterne vi kan. Og da må vi kunne vise hva vi har av overnattingsmuligheter her. Så det var litt i den sammenhengen også, men jeg er med på den som du skisserte, Stian, at vi sender en smørbrødliste, så du får kose seg med. Så tenker jeg at det er jo også et punkt som vi har snakket om i forhold til, som vi har lagt inne i flere politiske plattformer og vært mye positivt omtalt både innen i kommunen og utenfor, er jo dette med lærlingegaranti. Og det tenker jeg er et punkt som vi bør nevne opp igjen på denne lista, og så se litt på hva er realiteten nå. Er det slik at skaffer vi fortsatt de lærlingeplassene vi trenger, eller blir dette en utfordring til høsten når næringslivet har vært gjennom en trøkk? Altså det er i hvert fall noe vi må ha noen tanker rundt da. Og om det akkurat er kommunen som skal løse det igjen, så er jeg ikke helt sikker på akkurat de rette adressatene. Det er ofte et samarbeid mellom flere. Men det kan i hvert fall stå på den lista, tenker jeg da. Og det griper jo også inn i det som du peker på, Mabel, i forhold til unge, som er en vesentlig del her. Er det andre ting som vi ønsker å trekke fram? Mabel, vær så god. Slutt å skrolle. Ja, jeg har bare lyst til å si at i forhold til det der notatet som jeg har skrevet her, sånn, det punktet som går på samarbeid med Industriutvikling Vest. Altså her er jo noen punkter her som en på en måte ikke trenger å koble på alle kommunene på. Altså det er jo noe med å skjerme kommunen også, altså, for at det er jo mange ting som skal foregå der også. Fordi at det er noe som kan planlegges utenfor. Selvfølgelig, hvis det snakker om ressurser, så kan det jo være at en må ha med det. Da. Men at en bare kunne komme i gang med ting, fordi at det er jo ikke lenge til sommer. Og her er jo veldig mange unger og ungdommer som trenger å ha en aktivitet fremover. Og få litt sånn fremtidstro på at etter dette her så er det noe annet også, så kan det. Og så lurte jeg på sånn her, det tror ikke jeg har sagt noe om her, men i forhold til dette her med at det er jo veldig mange eldre nå som sitter rundt i Alver, og kanskje kan trenge hjelp til å gjøre forskjellige ting. Om det er noen som organiserer det. Jeg behøver ikke svare, altså, men det... Jeg tenker kanskje vi kan be administrasjonen når man går gjennom både notatet og denne lista, at en ser at hvis det er åpenbare ting som vi ikke trenger å bruke mer tid på, men bare spiller over til andre, så gjør vi jo det med en gang. Det trenger vi jo ikke vente på neste møte med. Da kan vi jo heller bare få en fortelling om hva som ble gjort. For eksempel dette som du nevner med Industriutvikling Vest, hvis det er noe som går helt uavhengig av kommunale prosesser, så er det jo ikke noe hensikt i hverken å bruke mer tid på det eller å utsette det. Nei, og så tenker jeg også, bare i forlengelsen av det, unnskyld, altså at dette her med, for eksempel, så jeg har jo foreslått dette her med å rydde kratt eller skog langs med kraftlinjene. Det er jo sånn som BKK har ansvaret for eksempel. Så ikke kommunen kanskje trenger å være så veldig mye involvert i, men selvfølgelig må man jo se på det med sikkerhet og sånt, altså, men... Men så her kan jo være enkelte ting her så en bare kan parkere, si at det er det jo noen andres jobb med, ikke kommunen, for at
Jeg tipper jo det at i den kommunale administrasjonen så har en veldig mange oppgaver å ta fatt i. Viktig, Yngve, vær så god. Ja, der. Har ikke kommunen noe som heter Ung Jobb? Et spørsmål. Det har i hvert fall vært det tidligere. Jeg vet ikke om det var i fjor, men det har i hvert fall vært år tidligere. Det vet kanskje administrasjonen. Hogne ber om en kommentar. Vær så god, Hogne. Takk for det. Jeg tror jeg skal bare svare på noe av det dere har diskutert. Dette med driftskontrakter, det har vi faktisk hatt en gjennomgang på. Og det vi ser at der er det stort sett taxi som er på en måte utfordringer. For der har vi hatt kontrakter med de, og så har det vært lite kjøring. Så der er vi i gang med en dialog med Nordland Taxi i forhold til det. Så, og resten av aktiviteten har stort sett gått, og vi har vært veldig tydelige på at både prosjekter og andre ting skal gå. Så lenge næringslivet klarer å følge prosjektene og følge smittevernregler, så har vi prøvd å følge alle prosjekter sånn som går. Så den er grei. Og når det gjelder dette med skatt og avgifter og gebyrer og alle sånne ting, det er jo noe vi kommer til å legge fram for formannskapet i den ordinære rapporteringen. Så vi må på en måte få opp en oversikt over konsekvensen nå på det, og så er det jo et politisk, selvfølgelig et politisk spørsmål om det er et handlingsrom til å gjøre det eller ikke. Sånn at det vil jo uansett bli en diskusjon i formannskapet, både nå gjennom første tertialrapportering og inn mot økonomiplanarbeidet, når man da får oversikt over hva konsekvenser denne koronaen også får for kommunen. Og så var dette i forhold til Industriutvikling Vest. Der har vi jo en samarbeidsavtale. Vi betaler jo en del av et driftstilskudd der, og de jobber jo med forretningsutvikling. Og sånn som jeg har sett det nå, så har jo de vel også tatt initiativ i forhold til en del ekstra prosjekter. Så veldig mye, det skjer nok i deres regi, og det er jo på en måte vår forlenget arm når det gjelder innovasjon og utviklingsprosjekter. Så der tenker jeg at det er en god driv i det som Industriutvikling Vest gjør, og vi kan ha en dialog med de i forhold til om vi skal ha tettere samspill på noe. Det kan vi godt ha, og vi har veldig tett samspill med de, sånn sett. Men de styrer jo veldig mye av det selv i forhold til hva de driver med, og de støtter også vårt innovasjonsarbeid. Og når det gjelder ung jobb og dette med sommerjobber, sånn at det er riktig, også kulturavdelingen så hos oss har et opplegg på det i forhold til ung jobb, om sommeren og sommerjobb. Og sånn at, og der kan vi jo nok sikkert høre også litt med NAV, hvordan det blir nå i år, altså i forhold til behov. Og så spørs det om i forhold til kommunen som organisasjon, om man kan tilby noe mer i forhold til sommerjobber. Og så er det jo selvfølgelig opp til bedriftene. De står jo i en ganske vanskelig situasjon, så det er ikke sikkert det er lett heller å tilby sommerjobber der vi er nå. Så det er nok det er flere perspektiv i dette, akkurat sånn som det er. Men selvfølgelig, vi kan jo, hvis dere har noen problemstilling, så kan vi prøve å svare opp på det også. Takk. Ja. Jeg regner med at du har notert flittig. Ja, det kan vi koordinere. Men hva har du fått med deg til nå på lista? Nei, det er jo en del av den veien vi har. Ja. Så var det med innbyrdende skatt og hosensvart og reiseliv med tomord. Ja. Og driftskontrakter, lærlinger. Lærlingskontrakter med deg. Ja. Ja. Så det er veldig stort sagt da. Ja. Sommerjobb. Sommerjobb. Ungjobb, eller hva er det? Ja. Flott. Ja, vær så god, Maja. Det går jo an å undersøke muligheter om landbruk har behov for noe assistanse eller avløsere, men det er det jo stort sett gjennom norske landbrukstjenester, altså NLT, man kan henvende seg til. Det kunne jo vært aktuelt for mange ungdommer. Veldig bra. Er det andre som har noe å si nå til melding- og orienteringssaken vår, som sånn?
Da er det ikke sånn at vi skal, hale ut møtet veldig langt. Men det vi da har er et framlegg til vedtak som heter at meldinger og orienteringer har vært teknet til orientering, og så legger vi jo da i tillegg fram denne lista som blir sendt over til administrasjonen, og at vi får tilbake noen betraktninger rundt det i neste møte. Da er vi kommet til veis ende på sakslista, så vidt så jeg kan se. Så da hever vi møtet og avslutter opptaket. Så har jeg et lite ekstra punkt her.